Ungdommer i dag er mye mer reflektert, synes jeg. De later som de ikke kan veldig mye, men de kan veldig mye når de må. De ungdommene jeg hadde var jo litt sånn forskjellige. Noen som har opplevd krig, noen som har opplevd svikt, omsorgssvikt. Men med god omsorg og hjelp og tid, jeg synes at de utvikler seg og blomstrer på en veldig positiv måte da, etter hvert. Hvis du vil få en ungdom i familien, så vil jeg råde deg til å være ærlig og være direkte. Og ikke være redd til å si sannheten. Det er veldig viktig å være ærlig med dem, fordi de har blitt lugget for mange ganger. Så de får stor respekt for deg hvis du er ærlig mot dem. Det hjelper å gå til seg selv og se seg selv som ungdom. Og hvordan du ville at voksne skulle snakke med deg da du var ungdom. Gi dem rom til å være ungdom. Og behandle dem både som vanlige ungdommer, men også forstå deres såre siden da.